Takk, president. Jeg regner med at representanten Fredrik Hoem Bjørdal enig med meg i at en av de største forskjellene i Norge i dag, det går mellom de som har en jobb og de som står utenfor arbeidslivet og vil inn. Det en kjensgjerning at man har falt utenfor arbeidslivet og har fått noen hull i CV-en som man må svare for, eller hvis man ikke har vært i jobb og ikke har noen referanser eller noe praksis å vise til, så blir ofte jobbsøknaden lagt nederst i bunken. Arbeidsgiver tør ikke satse på en. Hvorfor Arbeiderpartiet så negativ til å åpne opp midlertidig ansettelse for en begrenset periode med karantentid, når alternativet ikke er fast ansettelse, men midlertidig ansettelse og mulighet til å vise seg fram, eller ingen ansettelse? For det det som tilfellet for mange av de som står utenfor arbeidslivet. Bjørdal til svar. Takk. Jeg registrerer at representanten ikke interessert i å snakke om arbeidsmarkedsmeldingen. Regjeringen kun interessert i å snakke om midlertidig ansettelse. Og det er vel en av to grunner til det. Enten så er det fordi en vil at tiltakene i meldingen skal bli forbigått i stillhet. Det kan jeg godt forstå. Eller så er det fordi en oppriktig tror at midlertidige ansettelser vil hjelpe folk inn i arbeidslivet. Og det siste, det er avvist gang på gang. Til og med av departementet selv i proposisjonen til Stortinget. Midlertidige ansettelser er ikke et arbeidsmarkedstiltak. Det er en ideologisk liberalisering og svekking av arbeidsmiljøloven som ikke gagner noen andre enn arbeidsgivere. Dette fungerer ikke. Det blir ikke flere jobb, og regjeringen burde i anstendighetens navn greide å levere en bedre arbeidsmarkedspolitikk enn det Stortinget her får presentert. Stein Mathisen til replikk nummer to. President, representanten tar feil. Vi er også interessert i meldingsdelen og arbeidslivspolitikken. Og jeg er litt nysgjerrig på hvilke ambisjoner og hvilke nytenkninger Arbeiderpartiet har når det gjelder å inkludere flere av dem som sliter med å få en fot innenfor arbeidslivet. Jeg opplever en veldig avventende holdning. Det mye ord og lite handlekraft. Alt er bra som det er. Vi trenger ikke å endre på noe, og det vises kun til tidligere handlingsplaner og tidligere meldinger som da partiet satt i regjering. Når det gjelder funksjonshemmede, så er det fortsatt slik at 43% av yrkesaktiv alder står utenfor arbeidslivet, mot 75% i befolkningen som helhet. Det har ikke skjedd noen positiv utvikling de siste 10 årene, og i 8 av dem så satt den rødgrønne regjeringen med ansvaret. Hvilken ny tilnærming ser Arbeiderpartiet for seg i forhold til å få flere funksjonshemmede inn i arbeidslivet? Bjørdal til svar. Ja, president, hvis representanten var så interessert i hva vi står for i arbeidsmarkedspolitikken, så kunne hun jo ha lest litt nærere i vår stortingsmelding «Flere i arbeid», men dessverre så har regjeringen trekt den tilbake. Men jeg kan gi et kort sammendrag. Vi er veldig for å videreutvikle det som var og er vår politikk. Mer bruk av attføring i ordinære virksomheter, mer bruk av lønnstilskudd, mer og bedre arbeidsmarkedstiltak, forsterket jobbstrategi, ungdomsgaranti, en mer aktiv kompetansepolitikk og økt satsing på forebygging, fordi vi vet at det virker. Midlertidige ansettelser har ingen effekt på sysselsettingsnivået. De som står bakerst i køa med dagens regelverk vil fortsette å stå bakerst i køa med regjeringen sitt regelverk. Den eneste forskjellen er at det er de som står fremst i dag, i fremtiden vil bli ansatt midlertidig i stedet for fast.